man, I'm a meme. This would be funny if it wasn't so horrible. Kuk i kano, bil min punget. Også meg som skulle på kaffebesøk til tante Kukihill. Hohoho, du er nå min gissel. Nå skal vi kjøre til Somalia. I så fall så klistrer jeg snott på setet ditt. Slutt med det da. Ja, du må styre bilen. Fornøyd nå, ditt kukode.